seriøse eis og bullerstøv. Nei! Ja, da mangler vi egentlig bare å dekke på bordet. Bli med! Ja, det er vel egentlig... Sier seg vel egentlig... Finne noe pausemusikk. Og så er det den hoppinga, ikke sant? Hadde dette vært COD 4 nå, så visste jeg at han hadde gått inn der. Da kunne jeg ha drept den med en gang. Så er det... Mens omeletten står og trekker seg, så spiller litt pausemusikk som vi alle og gjør noe med ponderen. Og hvis han ikke allerede, så er det ganske sikkert på det. Gjær og rytt og mann, jeg driter i ull og venger. Jeg driter i kvinnens runde barm, jeg driter i deres senger. Jeg skulle betale all min skuld. Slutt å jobbe og slite, bare sitte hjemme og drite.